Velkommen til Jon Arild Høgsen følger veiboka. Veiboka fra 1982 skal følges til punkt og prikke. Jeg har funnet en rute som de skal prøve å følge. Dette blir spennende å følge med på, om det i hele tatt finnes en rute nå i våre dager. Vi starter hjemme hos Jon Arild kvelden før ferden starter. Vel, det kommer. Jeg har altså funnet fram pikniksetet. Det var ikke like delikat som jeg kan huske det var. Så her blir det... Her blir det en liten vask. Og det er selvsagt sant på kvelden rett for oss reiser. Ja, da er det borte i dagen som vi skal reise på ferietur. Jeg drev og tenkte at jeg skulle filme litt før, men det har gått litt hardt for seg her nå. Jeg jobbet på dagen, og så skrudd bil på kvelden. Jeg var på EU-kontroll med Dorfen der for en stund siden, og så var det noe litt som skulle fikses da, som sagt. Så det har tatt sin tid. Jeg måtte blant annet bygge med nytt exosanlegg. For det, ja, det var noe klager på exoslekkasje, det kunne jeg skjønne, for det var dårlig. Så da tok det sin tid, ja, og så ble det noe kjøreforbud på bilen. Men ja, i går kveld, i går efter, så var jeg på etterkontroll. Og da ble den godkjent, så da er vi noen som klarer for å reise på tur. Men så har jeg fått noen bilder og snapper til min Arvilla. Vi skal ha med oss mye greier, ser det ut for. Jeg hadde pakket deg egentlig, ja, mye til det jeg skal ha, men så... Det blir så jævlig fullt i baksetet, så da må jeg gå på noe da, så får vi få ut denne popboksen der bak i bagasjerommet her, så vi får litt bedre plass. Den skal egentlig være ute uansett, for det rister så jævlig tid, så jeg lurer på om jeg kanskje har spilt den sunn. Jeg vet da, jeg kikker på det. Så, ja, klokka er 6 om morgenen, og... Jon Arild kommer en 10-tida, tror jeg han sa. Så jeg har en del ting å fikse først, så jeg har ikke rukket å få gjort så mye. Men da får jeg gå på, så... Så vi får ut og rydda litt i bagasjerommet. Og kommer det en medhjelper her og ser det, så går det sikkert fortere. Jeg har to medhjelper her. Jeg har både Dennis... Og katten skal være med nå. Da går det nok fort, tenker jeg. Så, da har vi fått rydda ut. Så er det to katter som egentlig skulle være med, men det var ikke mye til hjelp. Sant, katten? Du har slapp i dag. Ja. Blitt noe mat og slik, vet du. Skjerper jeg. Ja. Men nå ble det jo kjempegod plass her. Jeg har ikke sett at jeg hadde så stort bagasjerom, egentlig. Ja, nå kommer du, når jeg er rydda. Ja. Luring, du. Det var litt greier oppi her. Litt slik... forskjellig. Og så er det... store popboksen oppe her, da. Det er den som tok mesteparten på plassen. Ja, jeg ser forresten at det er ikke sånn begge som jeg greier å fikk bytte. Det er ikke rart jeg fikk klager, vet du, det er noe hør der og litt lekk. Men nå må jeg prøve å få sortert hva jeg skal ha med ytter, og så... Jeg vil snart begynne å få pakket det jeg trenger, og... gjøre meg klar. Nå er jeg lei farta snart, tenker jeg. Da får vi se. Det blir jævlig artig, altså. 80-tals camp. Med en off-veibok. Jeg blir rått. Ja, Jon. Begynner å bli klar for tur. Ja. Har vi fått med alt vi skal her, tror du? Ja, det ser noe nok så bra ut, da. Skal vi se om det er noe... Det er jo bra. Det er... Vi kan ikke mangle mye nå, tror jeg. Nei, nå har vi oss telt. Telt er vi der. Vi har 5 kufferter. Ja. Bol, fiskeutstyr, kjølebag, stole, øks,
Øks, ja. Røykgranat. Ja. Nei, men jeg tror vi har det meste da. Har oss plass i Dorfen da? Nei, det var der da. Nå har jeg ryddet her da, faktisk. Ja. For jeg så på snappene dine i går at det kom til å bli en del ting. Ja. En bra samling her nå. Så da stiger på klokka 6 i dag tidlig, så begynte jeg da å ta ut popboksen bak her. Ja. Så jeg satte inn bare en mindre popboks da, men faen... Kjempeplass. Kjempeplass. Jeg vet ikke. Like oppstøtting etter popboksen din der. Ja, korkt og en lekke kopp. Ja. Nei, og så har vi noe hele baksetter da. Det som kan være litt kjett da, vet du, for det er, du vet, han pandan har driver masa på å være med. Ja. Så jeg har sagt at, nei, vi har ikke plass. Det er bare så vidt itser da. Nei. Så, altså, han er plagsom å ha med seg da. Ja. Han hører ikke, nei, han hører ikke noe. Jo, jeg er slik bambuskudd og spyter han, så er det litt... Ja, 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 og så ikke ser han noe, vet du, så det er jo, det er bare trøbbel med han. Så vi må prøve å unngå å få han med, pakke og få rest før han kommer ut og skal være med. Ja. Han søver vel enda, egentlig. Han ligger og søv. Ja. Jeg legger nattedyr, det vet du. Men jeg fikk litt trøbbel med da, vet du, for vår innesittende røkende reporter. Ja. Han fikk plutselig jævlig lyst til å bli med på turen. Nei faen, det er han der jo, ja. Det er flate kastinte kommer til å bli med både bilen og teltet da, hvis du skal gå med seg. Å fy faen, det er en ting i bilen, der kan jeg oppe ruten, men i teltet da, gutt. Dette nå sitter vel oppe og røyker hele natta, eller? Ja, typa det. Ser du hvordan det ser ut på kontoret der? Ja. Det er ikke mye opphold med røykingen der. Nei, det er så spennende å se. Jeg håper at den ikke dukker opp igjen. Ja. Nei, for han vet noe eldre. Men han er jo innesittende. Kanskje han har gått lei til å sitte inne, da? Men kanskje han ikke ser noe ute da, at han kun er inne med sånn. Jeg vet det, jeg vet det. Han har sett oss inn i byen sender plutselig med sånn. Ja. Han har også ute og sender ikke der. Ja, det blir spennende å se. Nei, men vi begynner å hive inn i noe, så vi kommer oss i veggen. Ja. NAF-boka, har du med? NAF-boka med. Ja. Ja, det er egentlig i orden. Bare finne frem med en gang. Ja, nei, men da... Ja, jeg vet ikke, skal vi pakke smart, eller skal vi bare hive inn i? Ja, bare hive inn i. Ja. Jeg lurer på om jeg finner noen annen NAF-boka. Ja, sånn du finner den. Den må du ha i bilen, da. Der, ja. Fasit. Den må du ha i bilen, lett tilgjengelig. Ja. Det er dessverre fullt handskerommet, ellers kunne vi hatt den inni der. Ja, det er der du skal være, da. Åf, hva rydder der, da? Nei, ja, jeg kan sitte og lese ut severdighetslista og alt det. Ja. Ja, første etappa blir bare transportetapper, altså der kan vi ikke stoppe og se på så mye. Nei. Men vi kan jo se i boka da, hvor er vi kjører forbi som vi egentlig kunne ha sett. Ja. Nei, da så sa du det her. Ja. Det er en jævlig god bok dette der, altså. Nei, da skal vi bare hive inn i. Ja, vi får gjøre det. Da får vi stoppe litt, og så får vi pakke. Nå er vi i gang, Søyn. Begynner å se på boken nå. Skal bare inn på å fylle vannsiden først før du bare skal komme til gang. Det er noe nesten gratis, så det bare ordentlig ikke det. Ja, ja. Det er stilig å ha en 8-30-by, og så en 9-30-by-sett der. Ja, og det bor han der. Ser ingenting.
helt det. Da, ja, du som måtte stå opp og pisse med sånn. Ja. Hvorfor må man måtte pisse om med det? Det er noe som er som fulgt kartboker da. På vei 242, men den fanns det ikke. Så nå tror vi oss er på E6-en. Men den står ikke i boka. Nei. Ja, vi blir helt forvirret av denne greia her. Men altså, nærmer oss Jevnaker da. Ja, dit skal vi. Skal til Jevnaker her nå. Passert Tyristrand. Det går bra, Svein. Det går fint. Det er så artig å se at kartboka stemmer, da. Ja. Så jeg kommer oss inn på noen halvgamle veier, og... egentlig... modum. Det er mye som ikke står i boken vår, men oss... står ikke modum der, her? Nei. Men det er mye som... Nei, solum. Si Hokksund. Hokksund nå. Vi hadde snart fremme der ruta startet, vet du? Ja. Ja, da var gutta godt i gang. Dette er spennende om de hele tatt finner ruta. Gutta har stoppet og kjøpt seg mat, burger. Følg med i neste episode av Jon Arild og Hugsten følger veiboka for å finne ut hvor dette bærer hen. Ingen kan vite. Følg med.